Kann nur gut sein. Wo dann konsumiere ein Hamburger a la Española? Willkommen, Wolf. Sånn. Da begynner vi med moro, da. Jeg så jo litt hinsittes ut, men ok. Hva har du på sånn, du? Hva har du på? Jeg smaker bare alltid majones på den gule, og så er det ketchup uten den. Men det er ikke ved kamera, eller så er det filmet 5 minutter nå.